Ingenting kommer av seg selv. Alt du omgir deg med kommer fra et sted. Du omgir deg med produktene våre hver eneste dag. I bilen din, det medisinske utstyret du får på sykehuset, bygningen du jobber i, mobilen du snakker i, og datautstyret du bruker hver dag. Alt du trenger i hverdagen er utviklet fra grunnstoffene. Grunnstoffene gir liv til materialer. Materialene kommer i ulike former. Flytende, stivt, hardt, sterkt, skjørt. Her for eksempel ser vi metall i flytende form. Takket være flinke vitenskapsfolk blir det stadig utviklet nye former og produkter fra de samme grunnstoffene. Stadig blir nyere og bedre materialer utviklet. Her i Norge er vi verdenstoppen når det gjelder kvaliteten på materialer. Vi eksporterer til hele verden. For å kunne produsere avanserte produkter kreves det forståelse for materialets egenskaper og sammensetning. Det er materialutvikling vi er gode på i Future Materials, og vi skal bli enda bedre. Skal vi utvikle materialene og tilhørende produksjonsprosesser, må ideene testes og verifiseres på et industrielt nivå i et industrielt miljø. I dette katapultsenteret kan andre samarbeide med oss for å forske frem nye materialer, her hvor vi har samlet mye kompetanse og utstyr. Senteret skal være broen som bringer noe fra idéfase til pilotfase, så det lettere kan la seg materialisere. Vi tar materialene videre med inn i fremtiden. Vi er det nasjonale katapultsenteret for fremtidens materialer.